Før var eggeskallet et problem. Nå kan det bli god butikk. Eggehinna har en spesiell sårhelende effekt, og vi har nå utviklet en metode for å kunne skille denne eggehinna fra eggeskallet, for å kunne lage et unikt plaster. Dette et godt eksempel på hvordan Nortura møter det grønne skiftet. Og ikke rart vi kaller restråstoffet vårt for plussprodukter. Nortura håndterer hvert år 450 000 tonn råvarer. To tredjedeler går direkte til mat. Resten brukes til andre formål, som skinnprodukter, kjæledyrfôr og biodiesel. Nå skal vi utnytte disse råstoffene enda bedre. Vi har to hovedoppgaver. Redusere klimaavtrykket fra produksjonen vår og landbruket, og å skape ny lønnsom virksomhet. En mulighet som vi allerede i gang med, å hente ut høyverdige proteiner fra kyllingproduksjonen. Dette skal vi utnytte i vår nye fabrikk, Bioco AS, som vi bygger nå her på Herland. Dette bare starten. Tenk hva vi kan gjøre med de andre dyreslagene våre. Norturas fossile utslipp skal halveres fra 2015 til 2030. Og vår industri og transport skal være klimaneutral i 2050. Vi tar hensyn til klima og miljø gjennom hele verdikjeden. For eksempel skal all emballasje kunne resirkuleres. Bærekraft lønnsomt. Derfor satser Nortura mer på forskning, utvikling og innovasjon, og kåret til en av Norges mest innovative bedrifter. Hvorfor bærekraft viktig for oss? Jo, for det første så opplever vi at samfunnet og forbrukerne har en klar forventning til hvordan vi produserer varene våre. For det andre så bærekraft en god inspirasjonskilde for veldig mange ansatte i selskapet. Og for det tredje, og jeg mener aller viktigste, så har vi en klar forpliktelse på hvordan vi produserer matvarene. Og jeg synes den norske bonde bærekraft i praksis. Vi har startet på en spennende utvikling, og vi har gode forutsetninger for å lykkes. Og det bruk for løsningene våre i fremtiden. Skal vi klare å utnytte potensialene som finnes i det grønne skiftet og trygge Norturas fremtid, så det viktig at vi omstiller oss i forhold til mulighetene, både som ansatte og som leverandører. Og for å si det sånn, vi må knuse noen egg for å kunne lage plaster.